helsefremmende lederskap handler jo i første omgang om at lederen selv må være i balanse. Det bygger også på denne filosofien om at organisasjonen er et uskyldig speilbilde av lederen. Hvis jeg som leder er ute av balanse, det vil si at jeg er trøtt, jeg er utslitt, jeg jobber alt for mange timer, kommer på jobb og blir ukonsentrert, så er det veldig sannsynlig at organisasjonen begynner over tid å plukke opp denne adferden. Sitter jeg sent på kontoret til 9, 10, 11, 12 om kvelden, så begynner organisasjonen å sitte på kontoret til 9, 10, 11, 12 om kvelden. Og gjør man det over lang tid, så blir man akkurat som en idrettsutøver, man blir utslitt. Og da er hovedpoenget med helsefremmende lederskap, det er at lederen skal sørge for at organisasjonen har energi og kraft og balanse til å gjennomføre de visjoner, strategier og handlingsplaner som ligger. Og veldig ofte så er det slik at TTT, ting tar tid. Man får ikke gjort alt i løpet av ett kvartal, to kvartaler, ett år, to år. Ofte så er de beste organisasjonene de organisasjonene, for eksempel Jens B. Heyerdahl i Orkla, som over lang, lang, lang tid bygget da kultur, verdier, Orkla-skolen, og var tålmodig i sin måte å jobbe på. Og på mange måter, hvis vi bruker han som et eksempel, en person som jeg mener da levde og lever i balanse, og er på mange måter en rollemodell for hvordan lederskap skal utøves.